Hi, jeg heter Natasha, utdannet som radiograf med 17 år erfaring i jobben med MR, CT og andre tradisjonelle og moderne diagnostiske metoder i radiologi. Jeg har mange kolleger som bor og jobber i Norge som jeg besøkte flere ganger. Nå lærer jeg norsk intensiv, og mine planer er å jobbe som radiograf hvis du har behov for en erfaren og dedikert medarbeider. Takk for tiden din, og ikke nøl å ta kontakt med meg hvis du trenger mer informasjon. Det vil glede meg mye. Hilser mye, Natasha, radiograf.